saker angår ungdom er det du ser deg for? Engasjerer deg mest? Det som vi har drevet jobba med i justiskomiteen nå i høst, det har særlig vært knytta til ungdomskriminalitet. Og i justiskomiteen og i vår fraksjon, da, i Arbeiderpartiet sin fraksjon, for jeg sitter jo for Arbeiderpartiet, der er jeg ansvar for barne- og ungdomskriminalitet. Slik at, jeg må jo si at det har jeg jo vært veldig opptatt av. Barne- og ungdomskriminaliteten, som i enkelte steder vokser veldig. Men samtidig er jeg veldig opptatt av da å fortelle folk og lovgivere og hva det måtte være, at 95% av norsk ungdom stort sett gjør aldri noe gærent. Og hvis de gjør litt gærent, så pleier jeg å si at det spiller egentlig ingen rolle. Det er litt testing man må få lov til. Slik at, hva? Ja, det er vel det går. Ja, men altså det er ingen som etter landet har tatt særlig skade av å drive på epleslang, for å si det sånn. Heller ikke andre ting heller. Så liksom, det er en katastrofe hvis du gjør noe gærent. Og de fleste av norsk ungdom er jo veldig ålreit. Men vi har også et annet bilde. Alle tror liksom at mer eller mindre alle går på stoff, liksom. Det vet jeg at det ikke er riktig. Ja, det finnes det løsninger på. Og det er jo flere bydeler nå i Oslo som faktisk har sett at ungdomskriminaliteten har gått betydelig ned. Og det har man gjort med mange slags virkemidler. Man har blant annet brukt mer penger på fritidsklubber. Man har, når noen har begynt å gjøre noe gærent, begynt å tagge litt eller noe sånt, så har man innkalt både foreldre og barn. Hvis man er under en strafferettslig lavalder på 15 år, innkalte til politiet likevel og tatt en foreldresamtale. Det har vært veldig effektfullt. Det er liksom, da har man fått en litt sånn advarsel, dere kunne tenkt dere hvordan det var å bli innkalt plutselig til politiet, liksom. Det har man aldri gjort før. Da har man bare tagget videre. Det er også en tro på kanskje at de voksne kan skjerpe seg litt. Voksne kan være litt klarere. At de, foreldrene har et betydelig ansvar. Og masse sånne ting. Jeg har ikke tro på strenge straffer for yngre mennesker. Å putte dem i fengsel, for eksempel. Det har vi sett så mye uheldige utslag av, at da blir det bare verre. Men begår man et drap som 17-åring, så må man nok inn og sone fengselsstraff, altså. Men hvis man for eksempel blir tatt for nasking eller tagging eller noe sånt når 16 år, aldri gjort noe gærent, så mener jeg at da er det uriktig å plassere dem 10 eller 15 dager i Oslo kretsfengsel. Kanskje ikke fengselen av samfunnstjeneste? Det er en veldig god idé. Man kunne for eksempel bli satt i samfunnstjeneste og fjerne den taggingen som man har laget. Det har skjedd her i byen. Det skjer andre steder. Da er det ikke fullt så kult lenger. Nå står skure.